heter Elin, og jeg er bibliotekar på Rælingen bibliotek. I dag skal jeg tipse om fem gode ungdomsbøker som jeg har lest, og som jeg håper at du også får lyst til å lese. Bøkene tenker jeg passer best for de som er på slutten av 9. trinn, eller de som går på 10. trinn. Alle bøkene, bortsett fra ei bok, kan du finne i bibliotekappen vår som heter BookBytes. Lenke til appen, det finner du i den lille beskrivelsesboksen under YouTube-videoen. Ellers så går alle bøkene an å bestille fra biblioteket. Akkurat nå, når jeg spiller inn dette, så har vi stengt, så da er det litt mer vanskelig å få bestilt bøkene. Men jeg legger en lenke under med informasjon om hvordan du bestiller bøker nå som vi har stengt, fra vårt takeaway-bibliotek. Første boka jeg vil snakke om, den heter Udyr og er skrevet av Kristine Tofte. Her møter vi Amund. Amund, han er skolelei og går på Idavoll ungdomsskole. Det er en torsdag i juni, og han er innkalt til møte med kontaktlæreren sin, som heter Anette. Anette har funnet praksisplass til Amund på en gård. Det er en gård som heter Bru gård. Han skal til Bru gård allerede dagen etter, på fredagen. Og Amund, han kan egentlig ikke så fryktelig mye om dyr. Han aner ikke om gårdsarbeid er noe som egentlig passer for han. Men dit skal han da også i arbeidspraksis. Det skal vise seg at disse dyra som befinner seg på denne gården, det er slett ikke vanlige dyr. Og det tar ikke så veldig lang tid før det er andre enn Amund og Ida som viser interesse for disse dyrene. Før helgen er over, så må Amund og Ida ikke bare ta seg av dyrene, men de må også beskytte dem mot en fanatisk predikant og menigheten hans, og en forsker som gjerne vil ha en Nobelpris. Og alt dette skjer på grunn av at gudene Loke og Odin har et veddemål. Denne boka har ganske korte kapitler som gjør at den er ganske lettlest. I tillegg så er den utrolig morsom. Det er så mange sånne komiske situasjoner, så jeg koste meg kjempemasse med den boka. Og ja, den er altså ganske spennende i tillegg. Virkelig, virkelig anbefales. Den neste boka jeg vil snakke om, den heter De døde ser deg, og er skrevet av Alexander Løken. De døde ser deg kom ut i 2017, og er Alexander Løkens første bok for ungdom. Han har skrevet en del spenningsbøker for barn tidligere. I denne boka så befinner vi oss i Tokyo i Japan, og året er 2019. Norske Liv er ambassadørdatter og bor da altså i Tokyo, og hun bærer på en mørk hemmelighet. Det er en hemmelighet som ikke engang familien hennes vet om. Hun er nemlig nekromantiker, det vil si at hun kan prate med og mane fram døde. I tillegg så har hun en dødelig sykdom som de kaller for likpesten, og hun har kun et halvt år igjen å leve. Everett Brooks er verdens rikeste mann under 30 år. Da han gikk på universitetet, så brøt han seg inn på romkameraten sin PC og stjal ideen til et nettsamfunn. Han utviklet et nettsamfunn som han kalte Okulint. Og etter 3 år så hadde han skapt sin første milliard. Romkameraten derimot, han døde i en bilulykke kort tid etter. Vi befinner oss i en verden som aldri før har vært så overvåka. Det finnes kameraer og droner overalt. I tillegg legger vi fra oss elektroniske spor på nett hele tiden.
Okulink, dette nettsamfunnet, det kan minne litt om Facebook. Man skaper seg en profil, men det er hakket mer avansert. Og Facebook, det eksisterer jo selvfølgelig da ikke. Everest er den som har tilgang til alle detaljene som legges inn i Okulink, og han utnytter disse opplysningene til det fulleste. Han bruker menneskers hemmeligheter til å skaffe seg makt og penger. En natt tar Everest og kidnapper Liv. Men han kidnapper også tre andre. Han kidnapper den spanske gutten Oliver, som er litt eldre enn Liv. Han kidnapper den lille britiske gutten Alfie, og japanske Echo, som også er omtrent på samme alder som Liv. Alle de tre andre er i likhet med Liv nekromantikere. Everett er en veldig maktsyk person, og han skal bruke de tre sine evner til å mane fram døde, for å tilegne seg enda mer makt og enda mer penger. Dette er en skikkelig page-turner. Den er skikkelig spennende. Den handler om å legge fra seg elektroniske spor, og hvordan dette kan misbrukes hvis det havner i feil hender. Dette er ikke oss av Neda Alei. Handler om Sanna. Sanna går 10. trinn på ungdomsskolen og bor sammen med faren sin. Mammaen hennes døde for snart et år siden, og faren og Sanna sørger selvfølgelig over dette. Faren sørger så dypt at han ikke klarer å ta vare på Sanna. Det er Sanna som må lage mat, det er hun som må rydde, og hun må ordne alt hjemme. Og dette må hun gjøre uten at noen andre får vite om det, for hvis noen andre får vite om det, så kan det jo hende at barnevernet kommer. På skolen så har Sanna det heller ikke så veldig greit. Bestevenninna, Mia, ser knapt på henne lenger, og henger egentlig bare med den nye jenta i klassen, som heter Mitra. Mitra er den peneste jenta på skolen, og er vant til å få det akkurat som hun vil. En dag Sanna rydder i klesskapet til moren, finner hun en eske. På denne esken så er det en lapp hvor det står «Gratulerer så mye med dagen, kjære Sanna. Mamma elsker deg for alltid. Hjerte». I esken er det et fotoapparat. Og Sanna husker hvordan moren fortalte henne at hun må se hvor vakker verden er. Men hun har egentlig ikke skjønt hva moren mente med det. Så starter Josef i klassen til Sanna. Josef er en gutt som elsker å ta bilder. Og han har en helt fantastisk Instagram-feed. En dag, når de er på biblioteket, så prøver Sanna å finne en bok om å ta bilder, og Josef ser henne og spør om han kan hjelpe henne. Og det sier hun ja til, og hun blir med han for å ta bilder. På denne måten så lærer Sanna å se på verden på en annen måte. Denne boka er en kjempefin historie. Den er ganske trist til tider, men den er også utrolig rørende. Den handler om å miste moren sin, om å være forelsket, om vennskap og om det å bli sett. Også en kjempefin bok jeg tror veldig mange kan like. «Når er jeg gammel nok til å skyte faren min?» av Åse Ombudstvedt er ei diktbok. Den er skrevet for ungdom og illustrert av en illustratør som kaller seg for Skinkeape. Dette er en bok som handler om en navnløs gutt og hans forhold til faren. Ved første øyekast så kan det virke som om de to krangler en del, men det tar ikke så lang tid før vi forstår at faren faktisk mishandler sønnen sin.
Både fysisk med vold, men også psykisk med ord. Guttens mor, hun er der, og hun ser hva som skjer, men det kan virke som om hun egentlig bare har gitt opp hele situasjonen. Det her, det er ei bok som handler om å vokse opp i et hjem med vold. Det er et uttrykk som heter «vold avler vold». Og det vil si at hvis du utgjør vold, så skaper du vold. Og det er også tydelig i denne boka. Faren til gutten, han har selv vokst opp i et voldelig hjem. Og du ser at gutten i boka, han også føler etter hvert en voldelig trang. Diktene i denne boka er det vi kaller for modernistiske dikt. De rimer ikke, og de har forskjellig lengde. Men språket er veldig direkte og veldig enkelt, så det er veldig lett å lese diktene. I tillegg så er boka veldig kort, den har bare 83 sider, og så har den jo da disse illustrasjonene. Illustrasjonene er med på å bygge opp om teksten, det vil si at de forteller noe i tillegg til teksten. Det her er en veldig sterk og fin bok om et veldig viktig tema. Kan vi bare late som av Camilla Senmo handler om Emma. Emma elsker å gå på skøyter, og det har hun gjort helt siden faren tok henne med på skøyteskole. Uka etter at hun var på skøyteskole, startet hun på kunstløp, og når hun da ikke drømmer om å bli topplogger eller spiller Sims på datamaskinen hjemme, så trener hun på kunstløp. Det er egentlig alt hun gjør når hun ikke er på skolen. På skolen så føler hun seg litt som en taper. Hun har ikke så gode karakterer. Hun har egentlig ikke noen venner. Hun sitter og spiser lunsjen sin på do. En dag de er på kunstløptrening, så viser det seg at det har skjedd en feil. Hallen de trener i har nemlig blitt dobbelt booka, og de må dele banen med de ekle hockeygutta. Emma er i ferd med å trene på dobbel aksel, som er et kjempevanskelig hopp, og hun faller. Og mens hun ligger på isen, så fyker det en puck forbi henne. Hun blir litt redd, og hun blir veldig sint, så hun kjefter på hockeyspilleren som kommer over til deres baneandel for å hente pucken. Bak hjelmen så viser det seg at det slettes ikke er en hockeygutt, men det er ei hockeyjente, og hun heter Jossi. Det hele ender med at kunstløpjentene og hockeyguttene utfordrer hverandre. De skal se hvem av Jossi og Emma som kan bli best i den andre sin sport. Så i løpet av en måned så skal de trene og se om det er Emma som blir best i hockey, eller om det blir Jossi som blir best i kunstløp. Men det er ikke sikkert at det går helt som de har tenkt. Denne boka synes jeg var veldig fin. Den handler om samhold. Den handler om å spille på lag sammen, men den handler også om å kunne forelske seg i akkurat den man vil, og det synes jeg var veldig fint. Jeg kan også fortelle at boka ble nominert til U-prisen i 2018. Den kan anbefales, veldig fin og til tider litt trist, men også litt morsom innimellom. Det var de fem bøkene som jeg ville anbefale denne gangen. Jeg håper du fikk lyst til å lese noe av det. Jeg har kost meg veldig mye med disse bøkene, og håper at du vil gjøre det samme. Ønsker du mer informasjon om tjenestene til Rælingen Bibliotek, så kan du gå inn på våre hjemmesider. De heter rælingenbibliotek.no, og det er Rælingen med æ. Så da gjenstår det bare å takke for meg for denne gang. Og så håper jeg at vi kan ses igjen snart, og kanskje på biblioteket, og ikke på nett.